Ja, da begynner jeg. For 3 dager siden hadde jeg ikke stemme, så jeg håper stemmen holder gjennom dette. Jeg får hjelp ovenifra og ved. Takk deg for at jeg fikk lov å komme hit. For min kontakt med det utenomjordiske er litt på siden av det vanlige forskningen på UFO, som går ofte på de fysiske skipene og de fysiske utenomjordiske som folk har møtt på og støtt på og tatt bilder og så videre. Og det finnes jo en enorm stor mengde materialer som de fleste ikke vet om. Det kommer ikke frem, det er som å stange hodet i veggen. Og når jeg hadde skrevet i bøkene, så sier jeg til mine venner med tankene at hva mer kan jeg gjøre? Jeg har skrevet og sagt alt jeg skal si, og hva mer kan jeg gjøre for å hjelpe til? Og så svarer de meg at jeg kan sannsynliggjøre deres eksistens. Og det, da begynte jeg bare å le, for det er jo vanskelig å sannsynliggjøre eksistensen til fysiske skip. Og fysiske utenomjordiske, det er nesten umulig rundt hele jorden. Og den kontakten jeg har er med vesener som spaserer ut gjennom leiligheten min gjennom vegger og vinduer. Og de er ikke fysiske som oss. De befinner seg på en annen frekvens. Og det gikk jo, de sa jeg skulle få se de da dette begynte for lenge siden. Men det tok faktisk 12 år. Så de har ikke noe særlig forhold til hva vi kaller tid. Så 12 år gikk det før jeg fikk plutselig en natt våknet, og så var de der, og jeg kunne se dem. Og etter hvert har jeg også begynt å kunne se de skipene som ligger på høyere frekvenser. Men jeg skal kanskje begynne på begynnelsen. Jo, det var en ting til. Jeg tror ikke at menneskeheten får en åpen kontakt med det utenomjordiske før vi mennesker har forandret oss. Vi har kriger, vi dreper hverandre, vi er som unger som leker i sandkassen. Og derfor mener jeg at dette med at menneskene skal forandre seg, det er en del av det hele. Og det er også en viktig del. For først når vi jobber med oss selv og går inn i oss selv, så hvert og ett menneske kan hjelpe til å gjøre denne jordkloden vår et bedre sted å være. Vi har også alle disse forskjellige religionene som i stedet for å samle mennesker, så skiller det mennesker. Og så mye hat og krig og drap og sånn, så vi er ikke klare til å ta imot dem, hverken i fysisk tilstand eller i høyere frekvenser, før vi har utviklet oss som menneskerase. Det er, selv om jeg vet at det finnes mennesker på denne planeten som har kontakter, så er det kun her og der. Hvis de skulle lande nå foran Det hvite hus, så ville de bli fått en atombombe i hodet, tror jeg. Og hadde de landet på Slottsplassen, sånn som alle sier, hvorfor kan de ikke lande på Slottsplassen? Så hadde de blitt arrestert av garden, for å si det litt sånn. Og jeg er ikke sikker på det, det er noe jeg har lest, men jeg er ikke helt sikker på om det stemmer, at i Amerika så har det militære fått beskjed om at uansett hvem de treffer av utenomjordiske, så skal de drepes. Så jeg skjønner godt at de ikke har lyst til å oppholde seg for mye på vår planet. Og det er så mye frykt for det ukjente. Og den har jeg jo naturligvis fått kjent på selv gjennom mine forbindelser med de utenomjordiske, for de har en, de har ikke en tredimensionell tankegang, de har en firedimensionell eller femdimensionell måte å tenke på, så ting de gjør, det er liksom helt nesten uforståelig, det er vanskelig å sette ord på, og veldig sterke opplevelser, og veldig ofte så skjønner jeg ikke helt hva de prøver å vise meg, eller hva jeg skal forstå, men det blir en lang prosess. Og det begynte i 1993. Da ble jeg veldig plutselig veldig interessert i alternative ting og begynte å lese bøker. Og dette med romskip, det har jeg alltid hatt en stor interesse for. Så naturligvis ble jeg penslet inn på den delen ganske raskt. Og oppnådde da en telepatisk kontakt med en rase som sa de var fra Alpha Centauri. Og at jeg hadde vært
en av dem for lenge siden, faktisk når den rasen oppholdt seg på jorden, og det var før Atlantis gikk under. Og de forlot, hele rasen forlot jorden, og jeg ble igjen her sammen med noen få som prøvde å kommunisere med kongene på Atlantis, men jeg gikk jo ned som alle de andre. Og da valgte jeg da å inkarnere på jorden og fått et forhold til jorden. Og de fra Alfa Centauri er, jeg ser de sånne små lysvesener, de er veldig vakre, akkurat som små barn, veldig mye kjærlighet. Og det er den første boken, dreier seg mye om de forbindelsene. Da jeg fikk den telepatiske kontakten, så var jeg jo ikke dum nok til å være sikker på alt. Jeg hadde masse tvil, og jeg lurte på hva skjedde, og hva var fantasi, og hva var virkelighet. Men jeg visste at det skjedde ting rundt meg som var mot normalt. Og etter 3 måneder så kom de med brask og bram, for å si det mildt. Vanligvis når de kom, så braket de veggen. Det var enorme energier inne på rommet. Og de første årene så jobbet de faktisk, nei, første 3,5 månedene, da jobbet de intenst med meg, sånn rent fysisk. Og liksom med chakra-rensinger, og de beveget kroppen min uten at jeg gjorde noe for det. Det var akkurat som de ga signaler til min hjerne, som, hvor jeg lot det skje. Jeg kunne ha stoppet det når jeg ville, men de, jeg trodde de drev og ga meg gym, og det kunne jeg jo trenge. Men det viser at de ville få balanse i høyre og venstre del av kroppen. Og de gikk inn i kroppen min, og de forlot, når de forlot meg, kunne det komme sterke lys som flashet utenfor vinduet. Og av og til sto gardinen rett ut inne i vinduet, selv om vinduet var lukket igjen. Så det var masse fysiske ting, men allikevel så jeg ikke de. Så den lille ekle tvilen lå der hele tiden. Hva er dette her for noe? Men det var masse positive opplevelser, mye kjærlighet, mye støtte når jeg hadde mine vanskelige, tunge stunder. Og etter 3,5 måneder så forsvant de i 3 uker, og så ble det 6 uker, 8 uker og så videre. Så da kom de bare en gang iblant. Og gjennom det jeg har skrevet om i de 3 første bøkene, så jeg de ikke. Det var bare jeg visste før jeg skulle legge meg om kvelden at nå kommer de. Det var akkurat som du kunne skjære luften med kniv, og du bare visste at nå skjer det noe snart. Og jeg kommuniserte jo med de en del, og fikk en del viten som jeg skrev ned, og masse fysiske ting som skjedde rundt meg. Så i 2000 eller noe sånt, så våknet jeg på natten og åpner øynene, og det skjer gjerne mellom 3 og 6 på natten. Og da ser jeg 3 av de stå borte ved vinduet på soveværelset, cirka 2 meter fra sengen min. Og jeg trodde hjertet skulle hoppe ut av munnen min. Det var skikkelig skremmende første gangen. Og det var noen små vesener med, de har ikke sånne kjempehoder som disse, men de hadde høyere hoder og litt større bak, og ganske små og tynne. Og jeg ble liggende og betrakte dem i nesten 1,5 time. Og de hadde, du kan si, når jeg så på dem, så var de sånn melkehvite inni kroppen. Og de drev der borte ved vinduet over som meg, det gjør de stort sett. De sier ikke hei og ha det eller noen ting, så de skjønner ikke noe menneskelig høflighet, tror jeg. Og noe som sitter spikret i hjernen min, det var at de, han ene, han plutselig lettet opp. Det er tydelig at tyngdekraften ikke har noe å si for dem. Og så bare svevet de ut av vinduet. Og jeg tenkte, nå forsvinner de. Men så jeg plutselig et hode komme inn gjennom vinduet igjen. Og det er lukket vindu og lukkede gardiner. Og da tror jeg de la inn en slags energisperre, slik at ikke hvem som helst skulle komme fyken inn til meg, fordi jeg har ganske åpne kanaler. Og fikk et par sånne astralbesøk som jeg satt lite pris på. Og bare 2 dager etter det skjedde, så kom de og la inn denne sperren, eller hva det var for noe. I hvert fall så ser jeg av og til at det fosser energier over det vinduet.
Og siden har jeg ikke hatt noe uønsket besøk hos meg. Og jeg spurte de naturligvis da, hvor kommer dere fra, med tankene. Og det de svarte var Sirius. Og jeg var jo litt i tvil, jeg maste i to dager, hvor kom dere fra, hvor kom dere fra? Og jeg fikk hele tiden beskjed om at de var fra Sirius. Det var veldig søte små vesener, og de kom flere ganger på besøk, og jeg så de sveve forbi vinduet, akkurat som Superman, med armene ut og i luften. Og en eller annen mystisk grunn, når de kom, så kunne jeg av og til se rett ut gjennom gardinene, uten at, altså gardinene var trukket for, men jeg kunne se ut. Og jeg kunne se de ligge i luften utenfor vinduet og titte inn i rommet. Og gjennom alle besøkene som skjedde da i løpet av en 3 måneders tid, hvor det var ganske heftig, når de kom, og så merket jeg energiene, og så kom det sånne lysende kuler i forskjellige farger. Man kan si de lyste ikke ut av kulene, men det var, hva skal jeg si, kulene i seg selv var lys, som svevde rundt i rommet, masse forskjellige kuler, og spiraller omtrent på størrelse med fotballer, som var sånn, akkurat sånn spiraller som også svevde rundt sammen med disse kulene. Det var helt Texas. Og jeg bare lå rolig og så på det. Og en gang kom det en svær spiral og la seg over sengen min. Og når jeg så rett opp på den, så lyste det forskjellige farger under den. Og det tror jeg var faktisk et lite skip. Håper jeg å si på størrelsen med en seng, som lå over, og jeg kjente veldig sterke energier. De har også, en gang så løftet de meg ut av kroppen, og jeg lå på siden i sengen, og så merket jeg veldig sterkt at det sto noen bak meg. Og jeg ble forstyrret av den lille tassen her nede, jeg må ikke se den. Og så tenkte jeg, for å være modig, å snu meg og se hva det er, for jeg visste det var noen der. Og i det jeg snudde meg, så kjente jeg at jeg svevde, og så kjente jeg to hender som grep meg, og så hørte jeg en vurs. Så ble jeg fraktet ut gjennom hele huset og ut i hva jeg opprinnelig trodde var universet. Jeg er ikke sikker, jeg så ikke noen planeter eller måner eller noen ting, men det var det var sånn tåke der, og skyer, hvor det var masse lysglimt, og da ble jeg tatt med til en planet. Det kan ha vært jorden i fremtiden, fordi jeg fikk lov å se ned på den planeten, og der var alt saftig og grønt. Det var faktisk granskog og et jorde med noen flotte vekster, som var liksom, du kunne se de var sunne som vokste i den åkeren. Og mens jeg var der oppe, så kjente jeg en veldig sterk smerte, og da viste det seg at de fjernet meg fra kroppen, for de gikk inn og reparerte alle problemer med hoftene, for jeg hadde gått på sånne høye hele livet. Og det fikset de, og jeg har ikke hatt problemer siden. Men det gjorde veldig vondt et kort øyeblikk, så jeg slo jo til han som bar meg. Og hva er det du gjør, ikke sant? Men jeg forsto med en gang at dette skjedde ikke meg ut av kroppen, det skjedde nede på jorden. Og det rare var at jeg tenkte ikke engang på å snu meg og se hvem som bar meg. Det var liksom, jeg bare beholdt av disse armene, og det var det jeg tenkte på. Men det var jo kjempespennende, for jeg har aldri turt å gå ut av kroppen. Jeg har forsøkt, men frykten ligger der, og man slipper ikke taket da. Men denne gangen så skjedde det. Og da jeg kom tilbake til jorden igjen, så var det store, sånne fantastiske symboler inni hendene mine, de mest skjønne farver, lilla, og så hang det sånn silkebånd ned fra håndleddet mitt, med masse forskjellige sånne symboler på. Og de dyttet til meg, så jeg trillet bortover sengen, ut av kroppen da, og ned på gulvet som en fjære, opp igjen, og så kjente jeg en hånd som dyttet hardt til meg, så jeg føk inn i kroppen igjen. Så det var litt av en opplevelse som skjedde for veldig mange år siden.
disse fra Sirius, de forsvant jo etter hvert, og så kom det en annen rase, som jeg kaller Ranta-folket. De har et sånt langt navn. Og når jeg ser på de, spesielt å begynne med, så var det akkurat som det var vann inni kroppen deres, eller krystallklart vann, eller krystall eller noe sånt. Det var en sånn egen klarhet inni kroppen, og de viste seg for meg som mennesker, men ganske store, kraftige mennesker. Og det som hele tiden forundret meg gjennom alle disse årene, det var at ingen, ja, de hilste ikke, de sa ikke hei, de vinket ikke, de bare kom, gjorde det de skulle og dro. Og kommunikasjonen, føler jeg at mine tanker på en måte gikk opp til et romskip, hvor mine tanker ble omsatt til deres form for språk, og svaret kom da tilbake i form av språk. Og de fortalte meg at de har kommet forbi dette med å kommunisere med ord. Det er en slags energioverføring, så når jeg sender tanker til de med ord, så er det sånn gabla, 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 som de hører antageligvis. Så de skjønner ikke det, så de må ha en som oversetter. Og jeg følte alltid at svaret kom fra et annet sted. Og disse Ranta-folket da, som jeg nå har hatt kontakt med en 3-4 år, når de kommer så begynner huden å brenne. Det er ikke ubehagelig, men du kjenner akkurat som huden brenner over hele kroppen. Og de kan stå nede ved føttene mine og gi meg energi. Noen ganger veldig sterkt, det er ganske overveldende. Og veldig ofte er det 3 stykker av dem. Og de har ofte med seg en av dem står gjerne, en borte ved sengen, en midt på gulvet, og han har et lite instrument inni hånden sin som han liksom står og trykker på, en liten ting som han står og trykker på inni hånden. Og så står det gjerne en til borte ved vinduet. Og en gang så jeg at han borte ved vinduet, han hadde en liten flaske som han løftet og drakk av. Og når jeg spurte hvorfor har de med seg det, hva er det han drakk? Og da fikk jeg vite at det var et eliksir, altså en fortettet eller en slags, jeg vet ikke om det er energi eller en blomstersaft eller et eller annet, som de måtte drikke av hvis de følte seg utmattet når de kom til jorden. På grunn av vår lave energi så kan det bli plagsomt for de å være her. Og en time er vel toppen av hva de i grunnen holder ut før de må forlate vår fysiske virkelighet. Og etter at jeg begynte å se dem, så har jeg også begynt å se skipene deres, som med sånne lysende streker på himmelen. Og av og til flytter de seg veldig fort, og da bare vet jeg bare vet hvor de skal, jeg vet ikke hvorfor. Og jeg kan følge dem med blikket. Og ofte sier jeg hei, jeg ser dere, så kommer det et lite gult lys. Lipp, bare sånn. Og da jeg sa, kan dere ikke vise meg det lyset flere ganger, kan dere ikke vise meg hvordan skipene ser ut litt tydeligere. Men de sier at hvis de manifesterer seg for tydelig inn i vår virkelighet, så kan de for eksempel bli oppfattet på radar, og de kan bli sett av mennesker. Så de må holde seg i den høye frekvensen. Og en gang så, hvor jeg så ut av vinduet, så ser jeg et skip, og så ut av det kommer det en sånn lysende strek som på en måte, jo, rundt det skipet så lå det en sånn indigo farge, eller fiolett, mørk fiolett farge. Og denne lysende streken, den dyttet den fiolette fargen utover, så kom det en ny som dyttet, og en ny. Til slutt så var det en enorm sånn runding av denne fargen. Og så kom det flere skip og la seg inne i denne fargen. Og da fortalte de meg at dette var på en måte deres egen dimensjon som manifesterer seg inn i vår. Så på kvelden og natten da, når de ikke er ute og sånn, så kan de reise til disse boblene av en annen frekvens, slik at de ikke er plaget av våre lave energier. Og nå har jeg sett det flere ganger, hvor det på en måte bygger seg opp en slags ballong rundt 2-3 skip som ligger inne der. En gang, jeg titter jo veldig ofte opp da, jeg får nesten whiplash. Og da sto jeg så ut av kjøkkenvinduet mitt, og så
hører jeg en sånn lyden var nesten sånn når du hører et fly som går over. Men det ga seg ikke. Det fortsatte og fortsatte, og det var nesten litt skummelt. Jeg tenkte, hva dette, jordens undergang eller noe? For det var, den lyden bare fortsatte og fortsatte. Og så så jeg plutselig at det lå, ja, det lå sikkert 22 skip som jeg kunne se, som lå på himmelen over der hvor jeg kunne se fra mitt kjøkkenvindu. Og med en gang alle var kommet, så stoppet den brommende lyden. Og da tenker jeg, var det flere som hørte den, eller er det bare meg som hørte den? Men naturligvis er det ikke noen reaksjon på det fra naboer og så videre. Og da fortalte de at de skulle ha en konferanse på et stort skip som lå litt lenger bort. Samme to små, jeg så de også. Og da ventet de faktisk på at 300 mennesker som bor i Oslo-området skulle komme dit når de hadde sovnet og være med på en konferanse på et av skibene. Så det var derfor alle disse skibene var samlet på sånn liten plass. Og etter hvert som jeg ser på skibene, så kommer dette lille blinket. Og jeg vet ikke hvordan de vet at jeg ser på dem, men det gjør de. Jeg vet ikke om det er en som passer på meg nede i leiligheten min. Men når jeg fester øynene på skibet, så kommer ofte det lille blinket etter en liten stund. Og du kan si at disse strekene er litt, vibrerer litt. Det er litt vanskelig å se dem, så jeg må ofte myse. Og det er ganske anstrengende å kunne holde dem. Man kan se dem med øynene åpne også, men jeg må gjerne fokusere litt på dem for å kunne se dem. Og det synes jeg er veldig morsomt, for jeg har aldri trodd at det lå masse sånne eterisk-fysiske eller eteriske skip rundt jorden, som mange har påstått. Jeg har liksom tenkt, Men nå ser jeg dem, og jeg vet det. Det er havra de. Massevis av disse skibene som ligger på høyere frekvenser, som er i nærheten av jorden. For et par år siden, jeg skal bare ta en slurk og noe annet. For et par år siden så begynte de å vise meg bilder på gardinen og på veggene. Det kunne være mennesker. På gardinen kunne det være flere bilder samtidig som liksom kom og gikk og kom og gikk. Og jeg vet fremdeles ikke hvem alle disse menneskene var. De var vist med mange tusen forskjellige mennesker. Fra barn, sorte mennesker, hvite mennesker, alle forskjellige raser. Og i perioder også viser de meg filmer på veggen eller et eller annet sted, taket av og til, i strålende farger. Og det skjedde for noen måneder tilbake, ja det er vel et halvt år nå, tiden går, hvor jeg åpnet øynene på natten og så ser jeg en som står ute på gulvet, en lang, tynn skikkelse, veldig utenomjordisk, utseendemessig. Og han sto liksom sånn, jeg så han liksom fra siden av, da sto han og holdt på med noe inne i hånden. Og så stoppet han, og så var det akkurat som han oppdaget at jeg så på ham, og så bråsnudde han på hodet, så møtte jeg blikket hans et hundredel sekund med det ene øyet. Så var han borte. Og så, ja, neste dag så begynte jeg å føle angst. Og den natten fikk jeg sånn skikkelig angstproblemer, det var så rart. Og det, angst er ikke dårlige nerver, det er en sånn dommedagsfølelse nærmest. Og jeg skjønte ikke hvorfor dette hadde skjedd. Og tredje natten så viste de meg et eller annet som bare fjernet all denne følelsen. Jeg føler at de skal ikke møte mitt blikk av en eller annen grunn. For de ser aldri på meg, jeg har aldri møtt blikket deres. Ser jeg ansiktet, så er det uten, så ser jeg kanskje bare et svake omriss av øynene og så videre. Og det de da viste meg, da var hele taket fylt av, ja det var en skråning med lyng og små trær, og det hoppet harepuser rundt, og noen små eventyraktige barn lekte opp i hjørnet. Det var sånn skikkelig vakkert, nesten som rett ut av en barnebok. Og i det jeg lå og så på dette, så var angsten borte. Og hvordan de kunne greie det, det aner jeg ikke, men
det tog bort denne ekle følelsen av angst som jeg fikk efter at ha møtt det blikket et hundredel sekund. Og hvem? Ja, de ranta folket som jeg snakket om, som så ut som store, kraftige mennesker med sånn vannaktig klarhet inni. Jeg hadde en følelse at de viste meg noe som ikke ville skremme meg. Så jeg ba dem vise seg slik de virkeligheten er. Og de er ekstremt tynne, høye og har større hoder enn oss. De ser ekstremt utenomjordiske ut, for å si det sånn. De er tynne, tynne, lange, ja, og med store bakhoder. Og etter at jeg fikk se dem slik, så har de valgt å vise meg dem slik de virkelig er. Og det er litt sånn ny, fordi de ser ikke så mye menneskelig ut at de gjør noe, men de har jo armer og ben og sånn da. Men de ser veldig alien ut. Det virker, altså jeg har ikke sett noen som ser ut som sigarformede skip, men nå ligger de jo ganske høyt, jeg vet hvor høyt de er. Men de virker som slik jeg ser de, som det er runde skip med en sånn liten kuppel. Noen av de er, ikke så ofte, de fleste er sånn fra mitt ståsted ganske små, og noen av de er, av og til kommer et veldig stort et. Nei, for de er ikke fysiske. Jeg ser det kun som sånne lysende, vibrerende streker som trer frem. Hadde de vært fysiske, så ville jeg sett det liksom, men de vibrerer litt da. Det er liksom, litt sånn. Og det kommer jo at jeg ser de faktisk inn i en annen dimensjon enn den vi er i. Så alt, selv når de utenomjordiske kommer, så er det ikke som å se på han som sitter der liksom, sånn at det er fysisk, det er de beveger seg kanskje litt nykkete, noen ganger som om de går i vann, fordi at jeg, når jeg ser dem, så må jeg på en måte bruke et tredje øye, tror jeg det er, som gjør at jeg greier å se dem. Og de er på en måte litt skjelvende i når jeg ser på dem. Når du sier at de der 22 skipene lå og ventet på 300 personer som skulle være på en konferanse, ja, her i Oslo. Var du en av de 300 personene, og fikk du se hvem de personene var, og hva temaet skulle være? Nei, det de sa var at jeg skulle dit, men jeg husket ikke noe dagen etter, og det tror jeg på om noen andre har gjort heller. Jeg husket ikke noe, og jeg sa, vær så snill, la meg huske det i morgen tidlig, men det gjorde jeg ikke. Så da hadde de en stor konferanse med mange forskjellige raser og en del mennesker fra jorden, eller fra, jeg tror det er Østlandsområdet, antageligvis da. For 300 er jo ikke så mye. Kanskje Sofie, det er veldig fint å høre på deg, fordi du forteller det du opplever så jordnært. Og til og med jeg skjønner at det er sånn ikke det jeg, hvis jeg skal være så lenge da, ja, at jeg kanskje opplever det på samme måte. Men har du noensinne filosofert over og tenkt over hvorfor har du valgt deg? Ja? Jo da, det har jeg tenkt på veldig en halvgammel dame, eller helgammel dame fra Ila. Men det er fordi jeg stiller meg villig til kontakt. Jeg har jobbet med, altså jeg tror de bildene jeg har sett i årevis som kom på gardiner og sånt nå, alt dette har vært en trening for meg i å se inn i andre virkeligheter. Og jeg er sikker på, hadde de vist seg for Gro Harlem Brundtland eller George Bush, så hadde de ikke sett noen ting. De ville kanskje merke at det var rart rundt dem, men de må på en måte, de kontakter de menneskene som er åpne og villige til kontakten, og som viser, altså som også ser at det trengs å gjøres noe på denne jorden med oss mennesker, og det begynner jo alltid med oss selv. Jeg kan ikke forlange at alle andre skal liksom gjøre noe bra og sånn, jeg må begynne med meg selv, og hva andre gjør, det er deres valg. Mitt neste spørsmål er da, ja, har du på en måte sett noe, har du bedt deg noe, har du
bedt deg gjøre noe? Har du bedt deg opplyse oss og alle andre ignoranter, slik at vi menneskerne skal gå i riktig retning? Eller hva er Altså, jeg tror det jeg gjør, det er å, det er en dråpe i Oslofjorden. Det er å skrive om det jeg opplever. Det er en bitte liten oppgave, det er ikke noe særlig riktig, men som de sier, det er en å hjelpe til å sannsynliggjøre eksistensen deres. Og den lille dråpen, så kommer det kanskje en liten dråpe herfra og derfra, så jeg føler at det arbeidet jeg har med de, det er rett og slett å fortelle om det som skjer rundt meg, og det de viser meg. Og så er det den andre delen, som er at jeg prøver å velge å være det beste mennesket jeg kan være, og feiler ofte, men er oppmerksom på hvor viktig det er at vi mennesker forandrer oss og blir mer kjærlighetsfulle, tilgir, at vi ikke holder disse religiøse greiene våre høyere enn mennesker, for å si det sånn. Så det er det beste svaret jeg kan gi deg. Så det kan jo være at det skjer større, viktigere ting senere, liksom som er mer wow. Men foreløpig så foregår mine kontakter med den andre dimensjonen eller virkeligheten. Den foregår da på den måten som jeg har beskrevet litt av, da. Og ja, det skjer ting som er ganske mirakuløse av og til, eller veldig rare. Tre ganger så har jeg sett en stjerne som har kommet opp omtrent så stor, og det spruter lys ut av den. Den henger midt i rommet. Ser ut som de man bruker på nyttårsaften, vet du, det der gnistrende lys. Og ut av den, en av gangene, bare for å beskrive det, så kom det flytende ut, holdt på å si, energi eller plasma eller hva det var, lysegrønn som liksom fløt utover. Og plutselig da viste det seg et stort utenomjordisk ansikt på den størrelsen inne i den grønne fargen, og så forsvant det. Og jeg tuller jo fælt da, jeg ser det sånn, for kan dere ikke smile? Selv om det med smilet kanskje kom fra dyrene, så for oss smiler du til meg, så er du vennlig, du vil ikke gjøre meg noe vondt. For de ser veldig sånn fjels ut, veldig sånn strenge liksom, uten de små munnene sine og uten å smile vennlig da, for å berolige meg. Men så har jeg tenkt kanskje de ikke har muskler i ansiktet, akkurat som kattene, de kan jo heller ikke vise noe særlig uttrykk på ansiktet i hvert fall, selv om de kan gjøre det med kroppen. Og en annen gang så da viste de meg et bilde, en film som var sto opp sånn vannrett, og jeg sendte da tanker, jeg kan jo ikke se filmen vannrett, jeg må snu den, og det gjorde de, så var den rett. Og da så jeg inn i et sånn et rom med tremøbler, det så ut som noen norrøntid, med sånne trebenker og et stort trebord og trevegger og sånn. Og da tenkte jeg, oi, så spennende, kanskje jeg får se en viking komme inn eller sånn. Men det som kom inn, det var tre små sånne Disney-figurer som føyt mellom bordene der inne i det rommet i skarpe farger, rødt og gult. Jeg blir så irritert, for jeg sier, hva er det dere prøver å lære meg og vise meg noe så dumt? Det er sånne bittesmå typer som pilte liksom inn i det rommet. Men det var de viser meg det de viser meg, og så mange ganger så føler jeg hver mening med alt dette, men jeg tror det er en trening å se. Og da det bildet forsvant, så kommer det en sånn lysende stjerne. Og ut fra den mappen taket, så rant det ned oransjt. Og når jeg så inn i det oransje, så var det ikke som å se på en oransje farge. Det var akkurat som å se inn i et univers. Det var på en måte dybde innover i det. Og så ser jeg da to utenomjordiske, tynne, pislete vesener med store hoder kom gående på en måte ut av det universet mot der vi er nå. Og de så jeg fordi de var mørk oransje, mens resten var litt lysere. Så stoppet de liksom, og så de på meg, og så var det borte. Og jeg har spurt dem mange ganger, hvorfor kan dere ikke vise meg noe fra skipene deres, eller fra andre planeter, eller et eller annet som har direkte med dere å gjøre, ikke, jeg mener, jeg har sett Mickey Mouse og Donald Duck og bilder av masse mennesker. Og
av og til så har de vist meg, jeg føler at det jeg ser, det blir vist meg. Jeg føler ikke at det liksom kommer en fra åndeverden, og jeg føler at det blir vist meg bevisst det jeg får se. Og da sto det en afrikaner i, jeg har sånne høye vinduer i gamle hus, som sto liksom sånn med en sånn hvit skjortel. Og så mot ham, på en krakk, satt en indier med sånn rød papphatt, og så med sånn skjortel, og han lente, satt liksom med albuene på knærne, leste en stor tykk bok. Og han var typisk indisk. Og den røde hatten, den så jeg i et TV-program noen måneder etterpå. Så det finnes en sånn religiøs gruppe i India som bruker en sånn, sånn som en sånn rød papphatt. Og han indisker, han snudde seg og så på meg. Og jeg liksom bare ikke kom inn i rommet, tank. For disse var i full størrelse. De var liksom 1,80 og kanskje mer også. Men la oss stille et spørsmål til. Ja. Fordi at det som slår meg som det viktigste er, som det du forteller. Jeg tror på det du forteller. Det er så levende fortalt. Men du sier at du ikke skulle møte blikket. Hva betyr det for deg? Altså det jeg er ikke sikker, men jeg, kanskje den jeg møtte blikket til var meg selv i et fremtidig liv. Og at det på en måte, hvis, altså at det er et eller annet med deres øyne som blir for sterkt for oss mennesker. Og, så var det ikke de som ikke ville møte blikket ditt, det var kanskje de som ikke skulle møte blikket ditt? Nei, vi skulle ikke møte blikket til hverandre, og det har jeg bare gjort den ene gangen, og så resultatet ble at jeg fikk, håper å si, psykiske problemer av det, av det ene raske lille blikket. Jeg tror det var raske meg, men du vil ha såpass mye felles at man... Ja. Men jeg ser jo ansiktene deres av og til, hvis de er litt langt vekk, så kan jeg se plutselig to sekunder ansiktet, men ikke på en måte hvor jeg møter blikket. Det betyr det, Martin. Hva betyr det? Hva da? At man ikke skal møte blikket. Nei, jeg vet ikke. Du så når jeg møtte blikket, så fikk det en konsekvens for meg. Og også etter at jeg hadde kontakt med de, ganske sterkt i et års tid, så fikk jeg også litt problemer med angst. Noe jeg aldri har hatt, jeg har ikke hatt dårlige nerver eller noen ting. Og da viser det seg faktisk at de også lærer noe av meg. De vet ikke så mye om oss, de vet alt på overfladig plan om oss mennesker, men ikke de dypere planene som er underbevisstheten. Vi mennesker er på en måte delt i tre, vi har liksom det underbevisste og dagsbevissthet og jeg vet ikke hva man kaller det, superbevissthet og så videre. Så vi fungerer på tre forskjellige plan. Og så, til slutt da, ja, faktisk et år etter at dette hadde gitt seg, så sa jeg, den gangen jeg fikk problemer med disse angstsymptomene, hadde det noe med dere å gjøre. Så viser det seg at når de kommer til meg, så vil det som skjer med den rare energien de har med seg, den gjør at underbevisstheten på en måte stiger opp. Det skille mellom dagsbevissthet og underbevissthet, det forsvinner, og så kommer ting opp. Uten at jeg vet det, men det kan skape traume for de fleste av oss som har levd en stund. Vi har vonde ting som ligger i det underbevisste, og det er dyttet ned litt, ikke sant? Og når det da begynte å stige opp, så fikk jeg da psykiske reaksjoner på det. Og da sa jeg, hvorfor i all verden stoppet dere ikke da å komme, når dere så liksom hvor dramatisk det ble for meg en stund. Og da sa de det at jeg ønsket ikke at de skulle stoppe å komme. Antageligvis har jeg tett kommunikasjon med de når jeg sover om natten. Jeg ønsket ikke at de skulle stoppe, for jeg visste at det ville gi seg, det vet jo de også. Så det ga seg sakte da, og nå er de jo helt borte. Men det var altså da en fysisk reaksjon på møte med en annen dimensjon som hverken de eller jeg var oppmerksomhet kunne skje. Så de vet nå at ved å nærme seg for tett innpå et menneske for fort kan få konsekvenser for det menneskes syke. Så det var jo en viktig lærdom for dem da. Så... Jeg må tenke på mer. Og ellers har jeg... liksom sett treånder, og jeg har fått sett skjerurber, sånne små engler, vet du, med små vinger.
plutselig så viser de seg foran vinduet og flyr opp og ned. Jeg har sett små alver med sånne spisse vinger. Og jeg har fått sett noen, de viser seg gjerne inne i en sånn firkant, og jeg har akkurat sånn, de er ikke større enn sånn. Og de ser som de er tegnet med blyant. De er sånn pinnemennesker da, og de slåss og dytter, sparker ben, de tumler rundt, de virker jo helt idiotiske, det er som de ikke har noe bevissthet nærmest, de liksom bare dytt, fall, de tumler rundt i en evig slåssing inni denne her firkanten. Hva kallte du det? Det var kylinder, og så hadde du aldri, og så kallte du disse her siste. Jeg kalte dem pinnemennesker, jeg vet ikke hva jeg skal kalle dem. Det er sånne små greier, og det virker jo helt... Før det så sa du tre. De har fått sett treene, sa du. Ja, jeg har fått sett, ute i bakgrunnen min så er det et stort tre. Og så leste jeg i Ildsjelen, som jeg anbefaler til alle, at det var en som skrev om disse treåndene. Og så stilte jeg meg der i kjøkkenet og ba for å se treånden til det treet. Så kommer det frem et ansikt på oversiden av grenen, triller rundt. Og øynene sånn som de hadde sånn sølvblad over seg, og så stor smilende munn. Og litt sånn ujevnt hode. Men dagen etter så viste den, jeg maste igjen da, for dette var gøy. Og under der så kom det frem et hode, det hadde perfekt form. Og mens jeg sto og stirret rett inn i øynene på denne treånden, så forandret ansiktet seg fra å være sånn deva-aktig til å bli utenomjordisk. Hodefasongen var det samme, men ansiktet forandret seg i hvert fall 5 ganger. Og så den har jeg hatt litt kontakt med, da, denne treånden som lever i det treet. Men den treånden på en måte viser seg for meg, fordi jeg ber om det. Og det må jeg si når det gjelder de utenomjordiske også, det er veldig viktig for meg å føle at de respekterer meg, selv om jeg har en intelligens som er veldig lav i forhold til de. Og når jeg har bedt om at de skal komme, så har de kommet. Når jeg har bedt de være borte, så blir de borte. Når jeg har bedt om forskjellige ting, de oppfyller alltid ønsket mitt. Bortsett fra å reise med UFO. Hvis jeg skulle gått ombord på et av de skivene, så ville jeg bare ramle i bakken, for jeg er for tung. Så det må jo være et fysisk skiv, da. Så det har vært veldig mange rare ting som har skjedd. Jeg har sett faren min døde, jeg så han, og faren til datteren min døde, jeg fikk se han. Liksom åpner øynene på natten, og hjelperne mine har jeg fått se. Men jeg må fokusere og be de stille seg der for å få se de da. Og moren min døde fikk så lenge siden, og da kom hun til meg og omfavnet meg og sa hun var glad i meg. Og det er første gang hun har sagt siden jeg ble født. Så det var veldig rørende. Det var tydelig at hun da hadde vært gjennom livet sitt. Og... Så du kan si det skjer ting utenom akkurat det utenomjordiske, som også kommer inn i bildet. Da. Og alt er jo, håper jeg, spennende for meg. Men nisjen min er jo akkurat det med liv på andre planeter. Og det er ikke tvil om, i min sjel om at de finnes og at de er her, selv om mange av de kan vi ikke se. Og en del av de kan vi se. Og mitt håp er jo, men jeg tror ikke det blir i min livstid, at vi mennesker på jorden greier å samle oss slik at de kan kontakte oss uten å bli skutt og drept, og at vi kan ha en meningsfull utvikling sammen. Og det er klart, de kan jo ikke komme hit og gi oss vitenskapelige ting, så lenge vi kan misbruke det til våpen, og så videre. Nå velger jeg å se bort fra de såkalte Zeta Reticuli, de små. De er jo her, og jeg har studert i, og lest hauger av bøker om de, men jeg har trukket den slutningen at jeg ikke liker de, så jeg bare... ja, så jeg har bare sagt at jeg vil ikke ha kontakt med de. Og det har jeg sluppet, heldigvis. Ja, nå spør jeg, du snakket om hjelperne dine. Ja. Snakker de om det? Det er veldig personlig, jeg er klar over det. Det er spørsmål. Jeg er en åpen bok, jeg bare spør. Ja, hvem er det, og hvordan plasserer du det i bildet? Jeg føler jo at alle mennesker har hjelpere, det vil si mennesker som er døde, som har fått utdannelse av å være hjelpere, og som følger oss fra vi blir født til vi dør.
så har vi noen rundt oss. Har vi noen krise, så kommer det fler. Hvis du for eksempel velger å gå en annen vei, hvis du har vært slem og dum, og så velger du å bli snill, så byttes hjelperne ut, slik at du får hjelpere. Det er rett og slett, jeg kan si, ånder som har gått igjennom til lyset, og så kommer tilbake og er med deg. Og veldig mange føler at det er familie og sånn, men det tror ikke jeg. Det er utdannede mennesker. Og du, det vanlige er at du har tre stykker rundt deg som hjelper deg. Men hvis du er i en krise, så kan det være 10 stykker rundt deg for å hjelpe deg. Men de har jo ikke lov til å påvirke deg slik at, at de tar valg for deg og sånn. Det er ikke det samme du snakker om nå, eller? Altså, det er utoverbiotiske. Nei, dette er jo noe annet. Ja, jeg har på å si nå vi nede på jorda nesten. Og så har jeg tatt hva jeg kaller, det er ikke ut av kroppen opplevelse, men det er en bevissthetsreise, kaller jeg det, og det tror jeg alle kan. Hvor du bare sitter stille, lukker øynene, og så sier du jeg har lyst til å besøke en annen planet, for eksempel i nærheten av Sirius eller Alpha Centauri. Og så går det en liten stund, i hvert fall slik jeg oppfatter det, så føler jeg at jeg fyker gjennom et sånn grått intet, og så begynner det å komme da en sånn svak omris av en planet, og så kan du reise til den planeten og sitte i sofaen din, og naturligvis må du holde et fokus, og det er ganske anstrengende. Og i bøkene har jeg jo skrevet om et par sånne reiser, hvor jeg da fikk se ting, hvordan, hva de spiste, hvordan trærne så ut. De så ut som brokkoli, og som brokkoli, sånn som det hadde gått med en gressklipper over. Og ble vist, jeg har ikke blitt vist menneskene, de som lever på den planeten, men jeg har hatt en følgesvenn som jeg ikke ser. Og blitt tatt med ned i havene, og vist kanskje hva som lever under havet og så videre. Men det er ikke klart som om du skulle sitte og se på en film. Det er litt mer diffust, men du kan oppfatte ganske mye, bare ved å sende bevisstheten din et annet sted. Og det, den planeten, den ligger vel i Sirius-systemet da, som jeg besøkte. Ja, men ser du egentlig så at de viste deg hva som var under havet? Ja. Hva var det under havet? Ja, det som overrasket meg var at det var så lite liv. Når jeg kom ned der, så var det noe sånn gress som viftet langs en sånn fjellvegg. Og så var det akkurat som leirebunn, og så vokste det noen sånne planter som hadde akkurat som en blomst ytterst. Og når jeg tok på dem, så ble de sorte. Plutselig så var de sorte, og så tok jeg på den en gang til, og så bare gikk hele blomsten i oppløsning. Og jeg så en sel, og den var lyseblå, og vannet var litt sånn lilla, lyst lilla, hvor det fløt vanndråper i luften over havet. Men så ble jeg tatt med en gang til, og da ble jeg vist mer liv i det havet da. Fisker og en vallignende, kjempelang greie på en, over 100 meter, som så som en kjempesill, med en sånn gardin av silke på toppen av ryggen. Så, og jeg så noe inne blant trærne, så så jeg noe som minnte om blanding av en katt og en hund, som levde inne i mørket, som levde av den frukten i trærne. Og de er naturligvis vegetarianere. Og under havet så jeg også noen glasskupler, en kjempesvær i midten, og så lå de andre rundt med sånne tunneller ut fra den store til det små. Med, det så som metall i bånd, og så var det glass. Og når jeg så inn i de, så jeg det vokste masse grønt, og det så ut som ugress, rett og slett. Men det visste jeg, det var, de presset disse plantene, og drakk den saften som kom av det, og så spiste de, eller presset de fruktene, det var det eneste de levde av på den planeten. Ellers trakk de da energi og sol, altså lys gjennom huden. Av og til når de reiser så ser jeg et svært, akkurat som en, jeg føler at de som besøker meg kommer i en sånn lyskule nærmest. For av og til når de drar, så ser jeg et sterkt oransje lys som blir hvitt, og så puff er det borte. Og jeg lurer på, hvorfor ser ikke andre mennesker det? Det må jeg ha opplyst hele området rundt der, for det er så enormt sterkt. Og det kommer en sånn brommende lyd, og gardinene kan stå liksom
inn i rommet, akkurat som det sånn magnetisme eller noe sånt. Men jeg hører aldri noen som ser noe eller opplever noe liksom av de menneskene som bor rundt meg. Jeg tror jeg har evnet til å sperre av hva slags som begger som syns. Ja, det har også slått meg at de kanskje kommer ned i en slags boble av energi som gjør at det er lettere for de å oppholde seg her, og at de holder seg innenfor den og får meg også inn i den så lenge de er der. Og så, for når de går, så forsvinner den beskyttelsesboblen. Jeg kan ikke se den, men det har faktisk slått meg at det er mulig. For det kan jo ikke være lett å senke energiene og komme ned. Vi må jo nesten se ut som sånne stenmennesker, fordi vi er så tungt fysiske. Hvorfor er det noen samlet som har det at vi ser småfolk? Altså, noen gjør det ikke skje småfolk, og noen gjør det ikke. Det er litt akkurat samme med å se altså, høye energi og lave energi. Ja. Jeg har sett småfolket for noen år siden, men det var forresten da med indre bilder. Og jeg foretrekker å se med ytre bilder, for da føler man det. Det er sant, det er jo... Det er det samme. Ja. Nei, så jeg føler, jeg regner jo også med at de som kommer, at de faktisk... Altså, det er tidsreisende på en måte. Kanskje noen av de har sett er fra jordens fremtid som kommer tilbake, reiser tilbake tid til oss. Angående de, så fikk jeg for mange år siden et besøk. Og det var en mann fra Pleiadene. I uniform, han så helt ut som oss, og kom ned med to sånne små vesener med sånn pistrette hår. Veldig søte da, som kapper på seg. Og da liksom fokuserte jeg med en gang på den ene av de. Og da sa jeg, hvem er du? Og da sa han, jeg er deg om 40 000 år. Så sa jeg, ikke fortell meg at jeg kommer til å inkarnere sammen med dere. Men han sa han var resultatet av den forskningen som nå foregår, med at de tar gener og celler og sæd og egg og alt dette her, som dere sikkert vet litt om, fra menneskene på jorden, og så har de da greid å skape en egen rase som nå lever i fred. Jeg husker ikke hva de sa, men de har i alle fall sin egen planet, og er vitenskapelige, men også fått inn det spirituelle, fordi de har fått tilbake følelsesgenene sine. Han så sånn ut på noen greier. Nei. Ja, men du sa at du sier jeg skal inkarnere sammen med dere. Ja, nei, altså det han jeg så var en blanding av oss og de. Så han var faktisk ganske søt da, med litt pistrette sånn hår som stod litt sånn. Også, ja, øynene var litt lenger. De var ikke sånn kjempesvære, men de var lenger. Og så hadde de en liten munn og små kropper da. Og så hadde de to på seg en sånn brun kappe med en sånn belte. Så de så litt sånn munkaktig ut, bare ikke helt menneskelige. Og de var omtrent så høye. Og han, denne mannen fra Pleiadene, han hadde uniform på seg, og han sto i midten. Jeg følte han tok de med til meg, og viste meg det, og så forsvant de igjen da. Han var veldig kan. Han som tok de med seg. Han var veldig kan. Nei, det var han som tok det med seg. Han så ut som oss. Han var en kjekk kar. En flott, flott mann. Med hår og... Men du liker hundre sikkert de er forledd å ha den spesielle opplevelsen? Nei, jeg har ikke hatt noen kontakt med dem som jeg vet om. Men jeg fant ut at skal jeg ha en mening om dem, så må jeg undersøke. Så jeg har lest 12-13 bøker om direkte kontakt med de folk som har altså, skrevet om de og abduction-fenomenet og både fra England, Amerika og så videre. Og da jeg tenkte, når jeg leste 12 bøker, da må jeg gjøre opp en mening. Og da fant jeg ut at nei. Jeg stoler ikke på at de gjør dette for vårt gode og sitt gode da. Jeg føler at de gjør det kun for sitt gode. Det er en, hva vi kaller en seta retikuli, eller seta blir det kalt.
Og de kommer fra et sted som heter Zeta Reticuli, og de mer eller mindre fysisk på jorden, og de kidnapper mennesker opp. De har fysiske skip, men de kan jo bare sveve luften opp med dem, og så blir det tatt fysiske undersøkelser. Du får en nål gjennom skallen, og de henter ut egg og stikker nåler inn på kvinnen, og mennene får noen gummigreier. Og så setter de da eggene inn i kvinner. Når de tre måneder gamle, de, altså babyen, så blir de tatt opp igjen, og så blir fosteret fjernet. Og så ligger de da i sånne vannbeholdere på disse skivene. Og det har vært sett mange ganger, og noen av oss har treffet disse barna. Og de er veldig ofte fysisk veldig dårlig med arv og lange halser. Og du kan tenke deg å blande to sånne raser, det er nesten umulig. Hva de vil, de vil skape en ny rase. En rase som har en sjanse til å overleve. Gry Annike Jarlum sa jo under et intervju med meg at hun hadde en sønn på en annen planet. Og hun ble jo gjort gravid inn i et romskip. Og svangerskapet, kan du si, det var ikke 9 måneder jordisk, men det var mye raskere. Så hennes uttalelse har jo skapt forskjellige reaksjoner blant både medlemmene og andre ikke-medlemmer. For at det blir så fascinert at er dette mulig? Men nå forklarer du at det kan være fullt mulig. Jeg tror det skjer, og det er, jeg har både lest om og hørt mennesker som har fått truffet de barna hvis de overlever etterpå. Mm. Så de lar kvinnen bære foster i tre måneder, og så fjerner de, da legger de inn i sånne falske livmorer, kan du si da. Men du vet, å forske på en blanding av oss og de, det er litt av en oppgave. Altså, de har jo ikke kjønnsorganer og sikkert helt annerledes innvendig. De har ikke følelsesgener, for eksempel. Altså, de har ikke noe astral kropp. Og hvis de er klonet og klonet og klonet av kloning, og du vet da, går rasen rett ned til slutt. Så de prøver nå å redde rasen sin da, ved å bruke menneskene som for millioner av år siden, antageligvis, de var som oss for veldig lenge siden. Hvorfor er de litt slik som de er nå da? Hva sier du? Hvorfor er de litt slik som de er nå? Altså det jeg har lest, jeg tror ikke alt jeg leser, men det jeg har lest det er at de ødela, de var i grunn ganske like oss, dette er i Vega-Lyra-systemet, hvor de ødela planeten sin, noen dro til Alfa Centauri, noen til jorden, hit. Og noen valgte da å gå under bakken og leve i under bakken. Og de fant ut at det som hadde skapt alle problemene for dem, det var følelser. Sinne, hat, alle ubehandlede følelser. Så de fant ut at det vi må gjøre, vi må kvitte oss med følelser. Slik at vi ikke lenger føler sinne og alt dette. Så gjennom århundrene så klonet de og fjernet alle de genene. Så de står jo nå frem som nesten sånn robotaktig, for de har ikke noe, de skjønner for eksempel ikke når vi er livredde og hyler og skriker når de blir tatt opp til skivene. De ser på det. Er det verre med deg? Ja, de skjønner ikke, fordi de har ikke følelser. Og når du ikke har følelser, kan du heller ikke føle kjærlighet. Det blir nesten som en sånn hive-mentalitet, slik som mavren eller noe sånt da. Så nå skjønner de at dette er jo helt galt av sted, så nå prøver de da å bruke oss for å utvikle en levedyktig rase som også har følelser. Jeg ser Rune sitter og nikker der nede. Ja, det er slik jeg har lest det. Jeg får vel aldri bevis det. Den som dør får se, sier jeg. Når vi dør, så kanskje vi får greie på det. Men betyr det at det er kanskje det vi skal bidra med da, til helheten som ser på universet? Å hjelpe de? Nei, vi mennesker er jo så veldig flinke til å prøve oss selv, at vi er så flinke til, og det er vi jo. Jeg synes det er omvendt, ja, men det er jo rett. Ja, ikke sant? Kan det være det som vi skal bidra med? At vi har følelser, empati, kjærlighet? Ja. Er det greia? De er på jakt etter det som vi har på siden nesten ødelegger oss. Det er de på jakt for å få tilbake.
For de er ikke fullverdige vesener, de lever jo uten følelser, ikke sant? Så når de får tilbake litt av det de en gang var, så vil de fungere bedre. De kan kanskje lave babyer og slippe å klone lenger, og så videre. Kan det være noen som... Men det dro jo også for han, sånn som det har gjort for meg, med seg en del sånne rare ting, små vesener som hopper gjennom taket hans, og sier han ikke må spise sjokolade, og så gjorde han det, og så ble de forbanna på han, og begynte å kaste møbler rundt, og... Så han opplever jo fysiske ting, og han er så redd. Og han er så flink til å beskrive hvor redd han er. Men jeg sier at de som skal besøke meg, de skal elske meg. De skal elske menneskene, og de skal elske vår planet, og så kan de bare la være å komme. For de, og de må ha en høyere bevissthet enn meg. De må skjønne at jeg er redd og i tvil og gjør feil og er lat og alt sånt. Fordi de er smartere enn det jeg er. Og hvis de er like sånn som meg, så kan de bare holde seg borte. For det må være noe som har forståelse for alt vi kan slite med her på jorden. Jeg tror de, det er masse forskjellige ute med de, de kaller dem The Nordic eller de blonde. Og de er ofte i forbindelse med de, de kan dukke opp i forbindelse med de. Jeg tror de er direkte kloninger av mennesker. De har funnet en, et menneske, og så har de klonet det mennesket. For de er høye menneskelige og alltid blonde med blå øyne. Så jeg tror at de er kloninger som de har laget av oss mennesker. Og det er for å berolige kanskje oss. For jeg føler at kontakten med de der, den er fra du er bitt liten. Og noen av de husker at de lekte som barn med andre små barn fra jorden. Og så var det alltid en av de blonde Nordic type da, som passet på barna. Og det tror jeg er kloninger av mennesker som de har laget. Og bruker da for å berolige oss. Når vi plutselig blir røsket ut av sengen litt på natten. For eksempel. Var det det svaret du så etter? Ja, var det noen... Altså, det er jo... Altså, det, hvis man skal se på... Hvis man skal se på det, så er det jo tusenvis av sivilisasjoner. Tusenvis av? Tusenvis av sivilisasjoner. Der ute, ja. Ja, så de kan ikke komme til universet. Nei, jeg snakker om de som er, som vi kaller de nordiske, eller de blonde som ofte opptrer sammen med de. De føler jeg har den, altså at det er det som er svaret. Men det finnes jo raser fra Pleiadene og Andromeda-galaksen som er veldig lik oss. Så enten har vi, de sendt oss hit, eller vi har sendt de dit i fjerne tider. Det han spør om er hvorfor i helsekanskere kan komme på planeten Jorda for å finne de egenskaper de har sett det. Og det var det som Hans-Sophie sa i sted, at Jorda er spesielt. Vi har hatt så mange vinner som har ekstremt utviklet astral eller følelsesregene, og det er den følelsesiden som de vil dra nytte av. Derfor bruker de DNA på jordmennesket. DNA er en antenne for at jord kan energi fra astralkroppen, og den er så utviklet gjennom alle følelser. Og vi, og de var som oss for kanskje mange millioner år siden, så var de som oss. Så vi har noe til felles da, fordi noen ganger så roper folk, du har ingen rett til å gjøre dette med meg. Og svaret de da ofte gir er, jo vi har en rett. Haha. Det skulle bli to om. Du sier ikke gjerne at du har gitt deg opp til altså, får du se? Nei, de sier ikke at vi, de sier at de har en rett til å ta oss opp og gjøre det de gjør. Ja, men også at det er mennesker som har gitt seg til altså, sier du? Ja, det kan være. Det synes vi at han vil ha. I USA er det fremmedel, det er egentlig der det er utbrett dette, som litt beskriver Fyro. Så det er i veldig riktig grad at det skjer utenom USA, det blir litt bedre etter meg. Det er i England også en del, ja. Og i Amerika. Men det er altså i USA på grunn av at
amerikanske, de der som jeg pratet om i går, de hadde inngått et avtal med den rasen der i teknologien, og de har byttet teknologi mot at de skulle få lov til å manipulere det folk. Det sies at avtalen er brukt fra begge sider, det har tatt opp flere enn det egentlig var avtalen om, og amerikanerne har mistet teknologien, man skyter på andre fartøyer i at det er mer på de star. Det har jeg lest, og det høres sannsynlig ut at det kan skje. Så. Det var også noen av dem som sa at så lenge vi driver på med dyr og sånn som vi gjør på jorda, så ser vi ikke noen tenkelighet for å eksperimentere med oss, liksom, på grunn av at vi gjør det sammen med lavere stående vesener her. Hei, Tore! Ja, men det jeg sier da, at hvis de som da gjør det, sier at det gjør dere, så det gjør vi også. Da har det ikke kommet noe lenger enn oss. Ikke sant? Dere plager dyrene, så da kan vi plage dere. Det vil jo si at de har en lav bevissthet, da. Da kan vi gjøre det samme vi også. Dessuten er det ikke oss de plager så mye. Det er det med dyregreiene. De tar opp dyr og tapper dem for blod og muler og litt sånn. Og slenger dem tilbake ned på bakken. Det er veldig mye negativt, og jeg har gått inn i det jeg har tenkt å gjøre. Og jeg har funnet ut at jeg vil fokusere på det positive oppbyggende og holde meg borte fra, eller jeg fokuserer ikke på alt det negative, konspirasjonsteorier og alt sånt nå. Det er nok vanskeligheter å være her på denne jorden om vi skal begynne å fokusere for mye på det. Det er bare nedbrytende, så jeg vil fokusere på det som kan bygge oss opp og kan hjelpe oss og gjøre oss til bedre mennesker. Og naturligvis da få ut få folk til å forstå at vi har masse besøk, og de jeg har besøk med, de er jo nesten umulig å kunne tro på, men det finnes jo de fysiske individene og de fysiske skivene. Du kan være på forhold til å komme til inntil. Ja. Når det gjelder nirvana, så er du og jeg på to helt forskjellige planeter, tror jeg. Det er fordi at uansett hvor vi er, eller hva vi gjør, og hvilken religion vi tror på, personlig så har jeg til og med skrevet om at jeg har ikke lyst til å gå gjennom 4 millioner år med lidelse og glede og sorg og inkarnasjoner for å oppløse meg selv i en sånn søtlaten suppe av kosmisk kjærlighet, som vi kan kalle Gud, da. Vi har jobbet så hardt for den individualiteten, jeg mener ikke ego, men jeg føler at, la oss si da, når vi har gått gjennom alle de fysiske livene vi skal ha, som vi er blitt opplyste sjeler, så vil vi naturligvis oppholde et sted som er veldig fredfullt, og jeg håper det finnes utfordringer der også, at vi hjelper da de som kommer etter oss. Så buddhismen er kanskje den mest positive religionen på jorden. Den verste er vel, unnskyld, hadde ikke det noe, men katolikker og kristne og en til. Det er fordi det skiller mennesker. Jeg anbefaler å lese bøkene til Neil Donald Walsh. Det er, hvis det noen gang skulle komme en ny bibel, så skulle man gi ut de bøkene der. Richard Dawkins leser. Hva? Richard Dawkins. Ja, jeg hørte ikke helt hva du sa. Den avslører den der skrittene. Ja, og det gjør Walls også. Så da jeg meldte meg til statskirken, så sendte jeg meg et kapittel fra Neil Donald Walls, hvorfor jeg gjorde det. For jeg mente, skal jeg først gjøre det, så skal du jogge meg vite hvorfor. Så, jeg har jo masse mer jeg kunne fortelle, men det er liksom litt tomt oppi her. Vi avsporer deg hele tiden med noen spørsmål. Jo, men det er veldig positivt. Det er veldig positivt. Jeg tenkte på det, du sa at du gjerne ville se disse romskipene der, og så tydeligere. Og så har du fått se filmer i taket på veggene. Kan du ikke bestille en film, eller be om å få en film av hvordan romskipet er? Ja, jeg har gjort det. Jeg har gjort det. Du
ikke. Jeg får ikke. Jeg ser ikke alle de filmene og alt det der har vist meg, kan jeg ikke få se innsiden av et romskip. Men det som har skjedd flere ganger, spesielt når energien er veldig høye, og jeg ligger og ser, og så blir jeg sliten og lukker øynene, så er jeg på et romskip. Det har jeg sett flere ganger, da har jeg vært forskjellige steder på et romskip, og da ser jeg helt tydelig. Og det forsvinner først når jeg åpner øynene igjen. Så på den måten får de vist meg små glimt da, av innsiden av disse romskipene. Og de har også, særlig akkurat jeg våkner om morgenen, så har jeg fått se veldig tydelig nære fysiske skip, underfra, ovenfra og så videre. Og så sier de, og så forsvinner de. Hva? Ja, du, jeg ser jo bare liksom små biter da. Det siste da sto jeg i døren inn til et lite kontrollrom. Jeg så universet ut, og jeg så at det var noe, det var ingen i rommet, det var noe små, ja, en del instrumentpaneler der, og så var det et skarpt lys ned på de. Og da sto jeg der og så på det, og tenkte, oi, nå er jeg der, nå ser jeg det. Og jeg vet jo ikke om jeg ser det, om jeg er der og ser det, eller om jeg ser det ut av øynene på en av de utenomjordiske, for eksempel, at jeg, hvis det er en fremtidig versjon av meg selv, da, at jeg ser ut av øynene på en av de som er på skipet. For av og til, så, når jeg sitter og lukker øynene på kvelden, så ser jeg bak øynene, akkurat som jeg er på et romskip, som flyr over jorden, ganske lavt, ned over skog og sånn. Og da, på den måten kan de gi meg det ønsket da, om å få se, å være på et sånt skip. Nei, det har det ikke vært. Det er liksom, hvis du lukker øynene, og så bak øynene, så er du plutselig et annet sted på en måte. Så jeg tror ikke det eneste gangen jeg bevisst har vært ute av kroppen, det var da jeg ble tatt ut, som jeg fortalte om da jeg fikk noen operasjonsgreier som gjorde vondt. Det er eneste gangen jeg vet om som jeg har vært ute av kroppen bevisst. Ellers så tror jeg jo at vi er ute av kroppen når vi sover om natten. Slitasje da, inni her du vet, i kulelager fordi jeg alltid løp rundt på disse høyte skoene så jeg fikk betennelse og det gjorde vondt du vet, hvis noen har sånn leddslitasje så vet jeg hva det er og det føltes ut som om to hender gikk rett inn i kroppen faktisk, og det ble, jeg ble sikkert ikke skåret opp noe, jeg vet ikke hva det gjorde men siden har jeg ikke hatt noen problemer i det hele tatt og jeg kunne nesten ikke gå mange ganger og regne på at jeg måtte da ta sånn svær operasjon hvor de skifter ut alt sammen. Så, og det er også, den gangen jeg var hos deg, Rune, sammen med hun Signe, den natten før jeg kom, da hadde jeg også fått noe, da følte jeg de skar opp da, men så er det bare å stryke hånden over, og så er det ikke noe arr. Da skjedde det samme med meg, og hun kom til den. Å ja! Ja, men det var fint. Jeg tror det foregår veldig mye sånt på jorden. Det er bare for å si, nei, det var en drøm. Jeg bare innbilte meg det. Og de som er oppmerksom på det, folk ringer jo til meg og forteller jo til folk som driver med det, jeg si. Alt jeg har opplevd og sett og hørt og fysiske ting, men de bare tør ikke gå ut. De bor kanskje på Espa på et lite sted.
Og så tør de da ikke på grunn av naboer og folk, ikke sant? De tør ikke gå ut og si det. Men jeg tror det mange flere enn vi regner med som faktisk har en interesse av disse tingene, og som villige til å fortelle det hvis du tør å si, vet du hva jeg tror? Ja, men det tror jeg også, har du en du kan prate med. I hvert fall så gikk jeg ut i skogen med bikkja mi, og så følte jeg at det kom et vesen gående her. Og så tenkte jeg at bikkja var død, så jeg kan liksom ikke gjøre sånn til nå, at hva som skjer. Og så tenkte jeg, ok, hvis jeg snur meg mot den, så kommer et vesen mot meg. Og så har han noe i hendene. Så hva er det her for noe? Så kommer det med et hjerte som ligger og dunker. Og så kjenner du at du bretter opp, legger inn og lukker igjen og forsvinner. Men det var ikke, altså jeg tenkte ikke på sånn som det var utenomjordisk, jeg tenkte på nesten som en hjelpe fra Gud, altså. Og så jeg følte det. Rett og slett, og det så visste jeg at det ikke var noe feil med selve hjertet mitt. Det har jeg jobbet altså, i flere år etterpå med problemet, for det sånn strømproblem som borte nå, da. Men da jeg kom til ultralys, så sa legen at det ikke var feil med hjertet mitt. Hjertet er frisk. Det var et strømproblem, da, som gjorde at jeg plutselig ikke hjertet veldig fint, veldig, veldig sakte. Den følelsen der, og det var bare skikkelig, så det var på en måte i en slags rødfarge, altså. Uten at du vil se noe ansikt. Ja, det er vanskelig det ofte å se ansiktet, fordi det er... Det er ikke noe ansiktet, det er sånn... Ja, jeg vet ikke hva, ikke øynene redde. Men det var et vesen som bare kom gående med hjertet. Det var utrolig sterkt, og det var ute i skogen i februar, altså i kaldt og... Jeg har hatt litt av det samme, hvor de faktisk, jeg følte at de bare tok ut hele hjertet mitt, en sånn sugefølelse, og så gikk det en liten stund, og så var det tilbake igjen. Og da lå jeg våken og kjente på det, men jeg ble jo ikke redd da. Nei, jeg var ikke redd heller. Nei. Var hjertet ditt bra da? Ja, Gud, du vet. Ja, jeg hadde jo ikke, så vidt jeg visste, problemer da, med det, men... Jeg har jo hørt noen ganger at du må se en hjertelege, så jeg er veldig glad jeg lever, i hvert fall. Var det det samme hjertet de som var ble hivet, eller var det et nytt hjerte? Jeg vet ikke hva de gjorde, men jeg kjente at de løftet ut av kroppen, og så at det ble lagt tilbake igjen. Og vet du, de jobber jo, det er jo ikke sikkert det var det fysiske hjertet, det kan ha vært den eteriske motparten til hjertet, ikke sant? Ja, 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 ja. Ja, det er viktigere. Ja. Det jeg lurer på er altså, jeg har aldri opplevd noe sånt, at noen har hentet ut hjerter og utdannet noe annet. Men det har vært i kritiske situasjoner i en stor by flere ganger, og vært helt alene. Og pluss har jeg følt at der er noen som passer på meg. Mm. Det er helt klart, det var det. Jeg trodde jo det, at det var jo de engler og skytsengler og sånt. Ja, men hadde måtte være. Men jeg bor på Grente, altså hvor, hva, skal jeg sette ord på dette her? Er det dem, eller er det engler, eller hva er det for? Det er det som er så vanskelig, det er å sette ord på det, fordi at vi har enkle jordiske ord, tredimensionelle sådanne, og de har en helt annen måte, som det er vanskelig for oss å sette ord på, forstå i grunn av hva de formidler, fordi de har en mye bredere bevissthet da. Men i ditt tilfelle ville jeg tro kanskje at det var hjelperen din, eller skytsengen din, eller noe sånt. Så har du med dem der ute og helt i det? Ja, det kan godt være, jeg vet ikke. Tror du på dette? Er det meg også? Du? Jeg? Ja. Ja, jeg tror det. Ja. Jeg vet ikke da flere ganger, jeg er fra den sikre død, egentlig. Jeg er så langt ifra, fem ganger. Oi. En gang var jeg alvorlig skadet, men... Fire andre ganger var det, ikke skadet, men det var så nære som det kunne bli. Men spør du da selv, da er det engler, eller er det den der ute, eller hvem er det? Nei, det er jo det man kaller engler og hjelper, som man passer på. Det er ikke fort mennesker. Det har skjedd hos meg at det har kommet altså, mennesker og utenomjordiske, og engler har på å si samtidig, da. Det virker som de samarbeider. For da jeg fikk besøk av moren min, da så jeg henne, hun var blitt ung og søt igjen da. Og så var det
en lang, tynn type. Han har sånne lår. Ja, sånn pinne, men altså, han som et menneske, men veldig, veldig lang og tynn. Jeg vet ikke hva han for noe. Jeg så han liksom byksa inn av vinduet, og da han skulle gå ut igjen, så krøllet han seg sammen akkurat som en ball. Med hodet ned, så holdt han rundt knærne som en ball, og så sparket han fra i løse luften, og så stupte han ut av vinduet, akkurat som du vil gjøre hvis du stuper deg stuperett. Og før han var det to små rare vesener som hoppet ut. Og hvordan skal jeg forklare det? Jeg vet ikke om han er menneskelig eller ikke, men han var veldig høy og tynn da. Mye tynnere enn deg, Rune. Rune har fått passet. Ja, de er jo bare filmer som blir vist meg, alle de tingene. Men jeg har en sperre. Jeg vil ikke ha noen jordbundne sjeler eller sånn i lærheten min. Det orker jeg ikke. Så de som kommer, de utenomjordiske, de er virkelig, resten tror jeg blir vist. At de viser meg bilder av forskjellige ting. For hvis jeg hadde hatt masse sånn rundt meg hele tiden, jeg blir jo sliten hvis det er en intens periode med de utenomjordiske, fordi de kommer og går. Akkurat nå er det stille. Etter en veldig hektisk periode så kan man jo bli sliten av det, på grunn av energiene de har rundt seg. Om natten? Ja, det er bra jeg ikke jobber. Så det er om natten, er gjerne mellom 5:30 og 6:00. Vanligvis er det da. Og da våkner jeg uten grunn. Plutselig åpner jeg øynene, og så er de der. Og da føler jeg faktisk at jeg blir vekket. For det er ingen grunn til at jeg som sover så tungt, at jeg skulle liksom plutselig slå på øynene mitt på natten. Så jeg føler at jeg blir vekket. At de vekker meg da, for at jeg skal holde med meg. Er de besøket uavhengig eller avhengig av om det er lys eller mørkt lovtid? Ja, det har vært sånn 6-tiden om morgenen på sommeren for eksempel, og da er det sol uten ute, solen er oppe allerede. Men i det vesentlige så er det ved 3-tiden om natten, når det er natt da. Men det er ganske sterkt gatelys utenfor og sånn, så... Og hvordan jeg kan greie å se gjennom doble gardiner, jeg har sånn doble gardiner da, for jeg vil ikke ha sola inn om morgenen. Og plutselig så kan jeg se rett ut i gaten gjennom de, og det føler jeg at jeg får hjelp til. Av en eller annen grunn. Du har ikke på lys inne, så de er sånn litt sånn selvlysene. Hvordan ser du dem? Ja, noen ganger så er det, når jeg sier selvlysene, så er det mer at det er sånne lysende streker. Men når jeg ser det, så er det alltid mørkt i rommet. Og da ser jeg omrisset av dem. Og noen ganger veldig tydelig, andre ganger ser jeg bare hodene deres. Så det er veldig forskjell på hva jeg oppfatter. Noen ganger er det helt tydelig, andre ganger så er det litt sånn... Ikke sant? Jeg vet jeg har besøk, jeg kjenner det, men jeg kan ikke se det ordentlig. Er du aldri redd? Er du aldri redd? Første gangen jeg traff dem, da ble jeg redd, og så har det vært et par situasjoner hvor jeg kvekker, da. Hvor jeg liksom plutselig våkner og ser opp, og så ser jeg en mann som står og ser ned på, og sånn. Det er liksom at jeg kvekker litt, men jeg sier... Det verste man kan gjøre er jo bare da våkne og hoppe ut av sengen eller sette seg opp. Så hvis noen av dere våkner på natten og et eller annet skjer rundt dere, bare litt stille og åpne øynene så vidt, og prøv å holde dere helt rolig, så forsvinner det ikke så lett. Setter du deg opp i sengen, så er det borte. For det er akkurat når du våkner, da er du i en veldig avslappet tilstand, og kan få med deg mye mer enn hvis du... For eksempel hvis jeg må gå på toalettet da, og gå og legge meg igjen, så er alt borte. En gang fikk jeg faktisk, ja, det er jo litt på siden av UFO da, men da fikk jeg se en film hvor det lå et skip, eller akkurat som en svær robot som var dratt opp på en strand. Dette var helt tydelig. Og der sto det da en mann i hvit kappe med bølget hår over ryggen, jeg kan gjette hvem det var, og sandaler, og så snakket til noen gjetere som sto rundt i en skråning der. Det var Jesus, altså. Og så kom det en sånn, akkurat som en ildkule, sakte, sakte ned, så landte ned hendene hans. Det var da jeg måtte løpe.
og så har de naturligvis borte der jeg kom tilbake. Men det så jeg helt tydelig. Det var sånne småsko oppover, og så sto det noen sånne gjetere, sånn som de var på estimen, sånn stavet og sånn tøy som var slengt rundt i og sånn. Og da, den båten, den, du kan tenke deg en svær robåt, den var høyere enn han da. Hvis jeg var Jesus nå, så ville den båten ha vært misnått i taket da, den var veldig stor. Så det var nok en båt som gikk på hav. Hvor setter du grensen mellom drømme og syne? Mellom drømme og syne? Ja, ja, mellom drømme og syne. Jeg vet når jeg er våken. Og jeg vet når jeg har på syne, jeg sover, så vet jeg ikke da. Men jeg vet jeg er våken, jeg tenner lys og jeg... Det er ikke noe som skjer i endrede bevissthetstilstander. Men i det det skjer på natten, så er du veldig avslappet. Du har sovet kanskje 3 timer eller 4 timer. Så det er ikke noe sånn drømmeaktig over det. Det er helt fysisk virkelig. Man tenner lys og på en måte er fysisk til stede. Ja, ja. Jeg dytter med dyne. Ofte så våkner jeg med dyne her, og så må jeg dytte med dyne og... Eller av og til kryper jeg litt opp i sengen, for jeg vil se rommet bedre og... Men du tenner ikke lyset? Nei. Nei, for da er det. Ja, det gjør jeg ikke. Det gjør jeg etterpå da. Hvis det har vært noe spennende, så tenner jeg lyset og... Yeah! Ja. Hva forstyrrer det å tenne lyset da? Ja, jeg vet ikke. Jeg kunne prøve det en gang da. Men det hender av og til at når de merker at jeg ser på dem, så forsvinner de. Også, så, og hvis jeg sender tanker til de av og til, noen ganger så bare fortsetter de, og av og til så bare pfft, så er de rett ut gjennom veggen. Men de kommer jo for din skyld. Ja, jeg regner med det. Hva annet skulle de gjøre der? Ja, men nesten når du går og ser på dem, så... Ja, det kan være de gjør seg usynlige, sånn at ikke jeg oppfatter det, eller jeg vet ikke. Men fra å kunne se de tydelig, så, pfft, så er de borte. Det er en sånn teknikk man har fått ut i urin og skruing, at når de har klippet opplevelser, så skal de aldri fokusere blikket. Hvis man lar dem bare innenfor det perifere synet, og være en sånn alfa-tetatilstand til visst. Men en gang vi fokuserer blikket, så skjer det noe med bevisstheten og utmattelsesystemet. Ikke for meg da, for jeg ser rett på det, men sånn var det jo mange år, og jeg så de sidesynet. Men nå ser jeg rett på det, og det tok faktisk 12-13 år før det skjedde at jeg kunne se på det og oppfatte det og ligge og se på det over lengre tid. Så det tror jeg er et samarbeid mellom øynene og tredje øye eller et eller annet sånt som gjør det da. Ja, da vil jeg takke Karl-Sofie Torstensen for et meget interessant foredrag. Spørsmål, flere spørsmål kan stilles nå om 10 minutter. Til både henne og til de andre foredragsholderne, Lars Gulliksen blant annet, og Sade Thoralfstad og Rune Øverby. Så det kan vi ta nå om 10 minutter, da har vi en paneldebatt. Så da gir vi en stor applaus til Karl-Sofie.